President, jeg må kommentere litt av det som har vært sagt her nå, for det blir ganske underlig. Marianne Aasen sa det at det var underlig at vi engasjerte oss i dette, for vi hadde jo for eksempel en grunnskole som styrte seg selv. Ja, hvem er det som har lovfestet i denne sal at det skal være leksehjelp? Jo, det er Stortinget. Er det at grunnskolen styrer seg selv? Eller hvordan mat de skal få servert? Eller hvordan det skal være med ekstratimer? Det er jo akkurat det vi gjør i dette Stortinget. Vi legger føringer for grunnskolen for at den skal bli best mulig, akkurat som vi nå sier at vi vil ha et grunnlag for å se om vi skal gjøre noe sånt når det gjelder den maritime utdanningen. Og så etterlyser hun forslag om den fagskolen og statlig finansiering eller statlig overtagelse. Ja, de som ikke har fått med seg det, de har i hvert fall ikke fulgt mye med, og vi kan ikke fremme det flere ganger i denne sesjonen, så derfor kan vi ikke foreslå det nå. Men vi kan foreslå det i neste sesjon, og så får vi håpe at vi får en ny debatt om det da. Både Hagen og Aasen sier at hvorfor skal vi ha en stortingsmelding, og statsråden også, hvorfor skal vi ha en stortingsmelding om det som vi er enige om? Ja, denne timen har jo fortalt at vi er jo ikke enige i det hele tatt. Det er jo totalt forskjellig virkelighetsforståelse. De tilbakemeldingene vi får fra maritim sektor på mange nivåer, fra undervisningssektoren på mange nivåer, og det som en står her og sier. Hvorfor i all verden skal vi ha 2 interpellasjonsdebatter her i salen på mandag om fagskolens samarbeid med de private og fagskolens finansiering, hvis det fungerer så fantastisk? Det er vel ikke på grunnlag av at alt er så fantastisk vi har hatt alle de debattene om fagskolefinansieringen? Og når vi er rundt og snakker med høyere utdanning, og statsråden skryter stadig av sakmidlene, som er flott i seg selv, så sier de, jo det er flott, men hva skal vi bruke det til? Hva er føringene? Vi skal gjerne jobbe med samarbeid, og vi skal gjerne jobbe med disse tingene, men vi må ha noen overordnede føringer. Det sier de rundt om på institusjonene. Det er mulig de ikke tør å si det til statsråden, men de sier det i hvert fall til oss. Det er ikke felles enighet i denne sal, og blant partiene som har hatt ordet her i dag, om hvordan den virkeligheten er. Det vil vi ha gjennom en stortingsmelding. Og jeg forstår heller ikke, som min kollega Warloe, hva som skulle være så farlig med å få en stortingsmelding. Ja, hvis det er så fantastisk, så får vi det på bordet. Er det noe vi kan gripe fatt i for å drive det videre, så får vi det på bordet. Og det hadde jeg faktisk forventet at de rødgrønne partiene her i salen var med og bestilte fra Stortinget, slik at regjeringen leverte det. For øvrig hadde jeg også forventet at statsråden ønsket det.